Innetemperaturen reguleres ved at varmepumpens varmekurve justeres. Varmekurven beregner turtemperaturen i forhold til utetemperaturen. En riktig innstilt varmekurve minimerer vedlikeholdet og gir energieffektiv drift. Trykk en gang på høyre pil for å komme til informasjonsmenyen. Gå nedover til menyvalget varmekurve med minustegnet. Trykk en gang på høyre pil for å komme til menyen varmekurve. Trykk ytterligere en gang på høyre pil for å se hvordan kurven ser ut. Kurven kan nå justeres med pluss- og minustegnene, og du ser også hvordan det endrer hellingen på kurven. Gå tilbake med tre trykk på venstre pil når den ønskede temperaturen for varmekurven er innstilt. Verdien på kurven angir hvilken turtemperatur som sendes ut i varmesystemet ved en utetemperatur på 0 grader.